30-åringen fra Ringerike ble torsdag funnet død ved denne hytta, som ligger øde til ved et tjern i Nes i Ådal nord for Hønefoss. Det var først etter obduksjonen politiet i dag gikk ut og sa at dette er en drapssak. Også beslag på stedet underbygger at noe kriminelt har skjedd. Også i dag har kriminalteknikere vært på stedet. Ja, vi har å gjøre med en drapssak hvor ingen foreløpig er pågrepet. Og det gjør at vi nettopp har satt inn store ressurser. Og det vil si at det er personell fra hele Sør-Øst politidistrikt som nå har kommet til Hønefoss politistasjon og satt i gang et etterforskningsteam. Det innebærer både tekniske undersøkelser og store ressurser i forhold til avhør, ikke minst også rundspørring i området der avdøde ble funnet. Politiet etterforsker bredt og har ikke låst seg til en teori. Men NRK kjenner til at avdøde Jonas Henriksen har opplyst at han har vært utsatt for vold og trusler fra ukjente gjerningspersoner i et par år før drapet. Var han utsatt for trusler? Det må jeg komme tilbake til. Det jeg kan bekrefte er at avdøde har hatt statusen fornærmet i tidlige straffesaker. Det er foreløpig ikke gjort pågripelser i saken. Også Kripos er koblet inn i etterforskningen.